Foregående taler beskrev jo problemets omfang, som øker i karakter, og skipstrafikken i Adenbukta og i Det indiske hav har påkalt seg veldig stor oppmerksomhet. Og vi vet at av 20 000 skipspasseringer årlig, så mer enn 1000 av disse har det norske flagg i en eller annen valør på sitt skip. Dette betyr at dette altså i betydelig grad et stykke Norge som passerer rundt i dette herja farvann, hvor det egentlig norsk territorium som blir utsatt for angrep, men som i motsetning til alt annet av norsk territorium ikke blir omfattet av den standardbeskyttelse som vi forventer norsk territorium, uansett geografi, skal bli omfanget med. Vi vet at den økte aktiviteten i Adenbukta, i Det indiske hav, har en større og større kostnad for hele verdenssamfunnet, som representanten Myhre var inne på. Man estimerer i år at dette vil koste verdenssamfunnet et sted rundt 12 milliarder amerikanske dollar, direkte og indirekte kostnader. Og denne aktiviteten har et økende omfang, og også ditto økt kostnad. Derfor så finner altså de to partiene som står bak forslaget, regjeringens tilnærming til dette spørsmålet som direkte nølende. Det har vært en nølende tilnærming, en nølende tilstedeværelse, og vi har sett at land som Tyrkia, Hellas, Spania, Italia, Frankrike, Storbritannia, Nederland, Tyskland, Danmark har et større engasjement for å beskytte sine interesser, sin eiendom, i større grad enn hva Norge har. USA eksempelvis permanent til stede i omfang. Så når man sammenligner, som saksordføreren gjør her, kostnaden opp mot 200 millioner norske kroner for fregattens tilstedeværelse, så det jo grunn til å merke seg at Hellas i en annen økonomisk styrke faktisk viser et større engasjement med sin tilstedeværelse i dette området. Og det illustrerer den nølenhet som jeg beskriver. Derfor, i en situasjon hvor piratvirksomheten opptrer mer profesjonelt, de bedre organisert, bedre utstyrt, mer bevæpnet enn tidligere, piratene mer voldelige enn før, og skip og mannskap blir holdt lengre før de blir frigitt. Piratene bygger seg opp systematisk for å intensivere og utvide aktiviteten, og det betales i større og større grad mer ut i løsepenger. Så når flertallspartiene sier at intensjonen i forslaget ivaretatt, så det i beste fall en kraftig overdrivelse av det som faktum. For da dette forslaget ble fremmet, så var den offisielle politikken fra regjeringen at dette spørsmålet vil vi ta stilling til i løpet av 2012. Nå kunne det jo være fristende å si at vi har trigget frem en avgjørelse og en beslutning om å sende stabsoffiserer av et Orion-fly nedover. Men det som denne situasjonen krever, faktisk at vi har utmeislet en permanent politikk på dette området, som tar høyde for den utvidede aktivitet, og også det trusselbildet som norsk eiendom, norske sjøfolk og norske rederier og kommer til å bli i enda større grad utsatt for, i en situasjon som utvikler seg fra vondt til verre. Derfor så det fra Høyres side et krav om at man må på dette området også være i stand til å ivareta en langsiktighet og en forutsigbarhet i langt større grad enn den improvisasjon som piratpolitikken har vært preget av nå. Og derfor så forventer jeg at når statsråd Faremo nå skal redegjøre for regjeringens politikk på dette området, kommer inn på begrepet hva slags langsiktig politikk regjeringen akter å utøve på dette området i en situasjon som jeg har sagt tidligere eskalerer fra vondt til verre.